Hei, jeg heter Gervik, jeg er reisesjef i Ålesund og Sunnmøre. Velkommen til denne fantastiske regionen her. En ting innenfor service som jeg brenner veldig for, og det er turistinformasjon. Turistinformasjon er kjempeviktig. Vi bruker millionvis av kroner på å dra gjester inn, så må ikke vi glemme den siste leddsmarkedsføringen som er i turistinformasjon. Når gjesterne kommer inn døra på turistinformasjon, så er de faktisk klar med å åpne lommeboka si, fordi at de ønsker å oppleve byen vår, regionen vår, og er klar for å bruke penger. Så jeg oppmuntrer alle rundt omkring i reiselivet til å investere penger og ressurser i informasjon for å yte god service overfor turistene som kommer inn. Hjertelig velkommen til Rikaparken Hotel. Mitt navn er Sven Erik Moe, og jeg er direktør her. Vi gjør det bra ved å satse på mat, kvalitet på mat, service og også fleksibilitet. Vi er et av Norges største kurskonferansehotell. Vi kan huse opp til over 800 i plenum, og vi kan arrangere middager til over 830 personer, som vi senest gjorde i sommeren 2013. Det er mye å finne på her for den som er friluftsinteressert. Vi har flere interessante museer. Det er et veldig interessant sted å komme både på kurs, på forretning og også som familie. Vi har veldig mye å tilby. Mat er viktig, lokalene, kapasitet og alt sånt er viktig, men til syvende og sist så er det service og samspill som egentlig er avgjørende. Velkommen hit. Nå er vi i Fjøra, som er like ved Valldalen på Sunnmøre, og vi skal besøke Bjarne Hågensen. Han er en av Ålesunds mest kjente forretningsmenn. Han har bygd opp sin formue gjennom fisk, og ikke minst klippfisk. Og han er i dag en veldig anerkjent investor, men han har valgt å satse på byen Ålesund, som han er utrolig glad i. Han befinner seg ca. 2 måneder på denne hytta som vi nå skal besøke, sammen med sin kone Karin og sine 3 aktive barn, som alle er engasjerte i selskapet. Så bli med oss på besøk her. Bjarne Hågensen, det er veldig hyggelig å bli invitert til denne fantastiske hytta di her. Vi er jo her for å bli enda bedre kjent med deg. Vi kjenner jo godt til din forretningsbakgrunn, og i tillegg til det så er jo du en særdeles aktiv mann og har betydd og betyr veldig mye for Ålesund by. Blant annet så er du styreleder i ÅFK, byens stolthet. Fortell litt om hva er det som gjør at du er så engasjert i frivillig arbeid? Nei, jeg liker å holde på med ting. Og inn på Color Line så er det veldig mange frivillige som er med og jobber. Og jeg kom bort dit her når vi skulle bygge stadion. Da var jeg veldig aktiv, og jeg var byggekomitéformann for bygging av stadion. Og der har jeg truffet masse fine folk da. Og det er jo liksom en glede for meg da, å omgås like dypere. Hvordan startet dette forretningseventyret ditt? For vi må jo si at det er et forretningseventyr. Nei, det er ikke noe eventyr, fordi det er så mange eventyr i Norge. Men jeg hadde bestemt for å bo i Ålesund. Og da er det klart det at da vet du også at du har begrenset muligheter i forhold til å bo i Oslo. Så jeg kjøpte opp et firma da, som var på konkursens rand. Og så begynte jeg i det små. Hva heter dette firmaet? Jangård. Ja, det heter det samme som i dag. Det heter det samme som i dag. Ja, men de folka var blitt eldre og så videre, og hadde ikke noe særlig produksjonsanlegg. Og vi begynte da, og vi representerte mange firmaer og solgte for dem. Sikkert litt etter litt så bygde vi oss opp da. I dag så er du faktisk nå snart 82 år, og det virker som du er like aktiv i dag.
Mange pensjonerer seg når de 60 og 62 år. Og det ser ikke ut som du har tenkt å gi det med det første. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker på at folk ikke bør pensjonere seg før de blir syke eller utslitte. Da. Det er jo mange yrker som er krevende fysisk. Og det er klart, den vil kanskje pensjonere seg før, men det er jo mange da som ikke har et fysisk arbeid. Da. Og du kan godt skifte beite, du kan godt gjøre noe annet når du går av for aldersgrensen. Jeg sitter i en slik økonomisk situasjon at jeg bruker tida mi for å utvikle byen. Har alltid planer for å gjøre noe nytt. Fortell om det. Nei, vi holdt på jo nå med mange ting. Da. Turisme. Vi jobber veldig hardt for å blant annet med et stort parkeringshus inne i Aksla. Vi vil utvikle de eiendommene vi har. Slik at men vi konsentrerer oss til byen. Punktum. Hva er det som gjør at du har bestemt deg for å bruke formuen din og energien din på Ålesund? Nei, det er noe her jeg har tjent pengene mine. Og jeg kan ikke se noen grunn til jeg har ikke noe håp om eller ønske om å gå andre plasser. Da. Jeg har jo vært borte i forskjellige, men jeg har nok å gjøre med den butikken vi har, og så tar jeg med av frivillig arbeid. Blant annet havna, hvor jeg har vært med i 30 år. Og det kan jeg si en stolthet for Ålesund. Det er vel landets nest største container. Og det bygger stadig. Og likedan når det gjelder flyplassen, jeg formann i utviklingsforum for Vigra flyplass. Og så har jeg ÅFK. Så har jeg tre suksessbedrifter. Du har ÅFK, og det har jo blitt så til de grader byens stolthet. Og du var absolutt primus motor i forbindelse med at Kollor stadion ble bygget. Kan ikke du fortelle oss litt om det? Opprinnelig så var det jo Olav Nils Sunde som kjøpte navnet. Og så utviklet det seg da. Jeg begynte i det små, så utviklet det seg videre. Litt om send da. Og jeg var jo da primus motor for å bygge stadion fysisk, for å få det gjennom. Men det er jo forferdelig mange folk som har bidratt. Kan du fortelle oss litt om hvordan en normal arbeidsdag ser ut for deg i en alder av 82 år? Min arbeidsdag den er enkel. Jeg går på kontoret og gjennomgår det jeg skal, det som er viktig. Og så oppdaterer jeg på alle ting. Jeg har et system hvor jeg har statistikker på alt mulig. Og det er sånn som jeg tenker og arbeider. Er det en normal arbeidsdag? Nei, og så er det møtevirksomhet på de forskjellige tingene. Og så går det stort sett hver dag inn på Kolorøy. Inn på Kolorøy? Ja. Så jeg føler jo et spesielt ansvar der i og med at det er veldig viktig å få det til økonomisk. Ja. Jeg forstår jo at du er veldig glad i byen din, Ålesund, og at du legger ned et voldsomt engasjement langt utover det som hører bedriftene til, altså frivillighetsarbeid. Jeg bruker en del av tida mi på det. Ja, det synes vi er beundringsverdig. Er det noe du kunne tenke deg å forandre på i Ålesund? Det er byråkratiet. Det er alt for mange som sitter på kontor og lager regler og kontrollerer. Ting kunne gå mye raskere og mye mer positivt. Og så synes jeg at krangelen i bystyret er enerverende. De holdt på å snakke om en leie for et lokale, for eksempel i bystyret, altså kunstforeningen sitt lokale. De diskuterer leier. Jeg savner at det kan være en politiker som går foran, og så sier han det at dette er det brenner for, dette vil vi være med å gjennomføre. Men det finnes ikke. Det er tomt.
min jobb er ikke å være politiker. Alle må finne sin jobb. Og min jobb der akkurat det i dag, hvor jeg har mange engasjement, og samtidig deltar i utviklingen av firmaet vårt. Ja. Og så vidt jeg forstår, så er du engasjert i mange reiselivsbedrifter. Du eier mange hoteller også i Ålesund by. Ja, vi følger veldig godt med, og det vi eier, det driver vi, fordi at vi vil ha en toppkvalitet på hotellene våre, og det har vi fått. Ja. Vi har lagt ned veldig mye penger på hotell, på kvaliteten på hotellet, og likedan på å skolere folk. Med det engasjementet du har, kan du av og til bli sint da? Ja. Rasende? Fortell. Nei, ikke spesielt. Jeg kan ikke huske noe spesielt. Nei. Fordi, hva gjør du da? Nei, jeg kan bli sint inni meg. Men du vet, når du driver en sak da, så er det ikke hjelp å bli sint. Fordi at Nei, det kommer man ingen vei med. Nei. Det er omtrent som en fotballspiller begynner å skjelle på dommer. Jeg har aldri sett en fotballspiller som kunne forandre, en dommer som forandrer avgjørelsen. Slik at det du risikerer å bli utvist. Hva med janteloven da? Den er sterk. Den er sterk? Ja. Den er veldig sterk. Hva kan vi gjøre for å utfordre den litt? Nei, det er jo ikke gi små menn makt. Når du sier små menn, så... Jeg kaller dem for små menn når de ikke er konstruktive. At de ikke motarbeider i stedet for å være med. Ja. Og det har du mange politikere fått. Ja. Og små menn, det kan være hvem som helst, for små menn kan være store menn, så det har ikke noe med hverken størrelsen på vekta å gjøre. Hverken på lommeboka eller noe som helst, men ja. Det er det verste. Det er ikke romslig nok. Nei, fordi hvis du får ledere av smålige ting, det kan gjelde. Jeg snakker ikke om rikspolitikere, jeg snakker om alle kanter innen systemet. Ja. Nå er jo du veldig aktiv i Ålesund fotballklubb, og i de senere årene så har dere vært cupmestere 2 ganger. Er det noe nytt på gang nå? Vi jobber jo nå for å komme høyest opp i serien. Og det har også med økonomi å gjøre. For mellom for eksempel en 6. plass i serien og en 3. plass kan det være mange millioner du får. Spennende. Det er veldig viktig for oss. Det viktigste for vår økonomi er at vi kommer høyt opp i serien. Og nå er vi på 3. plass, og det er ganske bra. Og så er det da å beholde den 3. plassen, eller eventuelt bedre. Og så er det å beholde spillerne sine, skifte ut dem som ikke er gode nok, og få gode spillere. Tusen takk for praten. Veldig hyggelig å besøke deg her.